Det er hvert fjerde år at guttespeiderne arrangerer sine verdensspeiderleirer, sine verdensjamboreer. Den første var i England i 1920, i 1971 i Japan, og nå i 1975 var den lagt i Norden fra 29. juli til 7. august. På Elveslettene litt nord på Lillehammer, der Gudbrandsdalslågen og Gausa møtes, skulle leiren ligge, men det var speiderguttforbundene i Danmark, Finland, Island, Sverige og Norge som sto samlet om arrangementet. For å få god grasbunn her har det ikke vært pløyd de siste tre årene, og hver sommer har det vært en arbeidsleir her. Denne sommeren i en hel måned før leiren med 300 speidere. 4,5 kilometer vei er bygd. 10 kilometer vannledninger er lagt til 450 tappekraner og dusjer. Og alt det andre som trengs til en teltby med over 17 000 innbyggere. Jamb utad virket som en leir, var den likevel delt i 10 underleirer, hver med egen administrasjon og egne arrangementer. Underleirene var fordelt mellom de nordiske land, slik at Sverige hadde 3 leirer, Island 1, Finland, Danmark og Norge 2 hver. Og hver leir fikk sitt preg. Den danske leiren Lillebælt ble bundet sammen av en liten Lillebælt. Den henger bare i midten. Den henger der. Fåberg var jamboree-stasjon, og det lengste speidertoget hadde over 1000 passasjerer. I alt kom det 7 ekstra tog, rundt 50 charterfly og nærmere 200 busser med speidere. Både mandag og tirsdag var ankomst- og etableringsdager. Det var nå selve leiren skulle reises, og speidere fra alle verdensdeler skulle blandes. Til å bygge det som trengtes, fikk hver speider 10 meter rundt trevirke og steiner til å bygge ildsted. All matlaging skulle foregå over åpen ild og ordnes av hver enkelt tropp. I tillegg til det som var i leiren,
hadde flere tatt med seg materialer og gjenstander fra hjemlandet for å gi leiren sitt særpreg. Noen foretrakk å bygge av bambus og siv fremfor av norsk gran. Om et land hadde flere tropper, ble troppene spredt mest mulig. Av de 110 land som er med i organisasjonen, var 91 representert her. I land som for eksempel Sør-Afrika er troppene satt sammen av både farvete og hvite. Den underleieren som hadde det beste blikkfang var nok Dovre-leieren med Dovregubbens hall. En enkel og effektfull bygning, reist av stokker, plastduk og bakvefjøler. Onsdag 30. juli, dagen for den offisielle åpning av jamboreen. Men før dette samlet innbyggerne i Dovre-leiren seg for å åpne sin leir og avduke Dovregubben. Switzerland. France. Det var i 1907 Robert Baden-Powell la frem sine idé om speiderne, og i 1920 ble den første jamboreen arrangert i England. Den andre var i Danmark, og den tredje i England igjen samlet hele 50 000 deltakere fra 67 land. Olav kom for å åpne leiren. Nordjam var en by av 4500 telt, med både sykehus og postkontor. Med 17300 innbyggere, fra 91 nasjoner. Den sentrale samlingsplass var Alltinget, innrammet av 100 flaggstenger. Og fem fingre, en hånd, var leirens motto. Hver finger er svak, men sammen er de sterke. Med en åpen hånd ønsket de fem nordiske land speidere fra fem verdensdeler velkommen til Norden. This is the Ringfinger. I'm from Denmark and like to give a hearty welcome to scouts from Europe. This is the Little Finger. I am from Iceland and like to give a hearty welcome to all scouts from America. Ballonger, en for hvert medlemsland. Med hver ballong fulgte en invitasjon til finneren om å besøke leiren. Til slutt skulle hver speider samle navn på fire gutter fra forskjellige land, og sammen skulle de fem gå til den ene og drikke te. Thank you.
Alle land ønsket å spre ideer om eget levesett og kultur. Danskene i Lillebæltleiren orienterte om våre forfedre, vikingene. De som dro ut i verden på plyndringstokter, den gang engelskmenn og franskmenn plukket blomster og bandt blomsterkranser. A wild and bloody plunder raids, especially to England and France. Formiddag og ettermiddag var det lagt opp et felles aktivitetsprogram som gikk på rundgang mellom leierne. Et var North Trail, en løype som viste en del som typisk for nordisk speiding, som bygging av huk, forskjellige båltyper, pionerarbeider og så videre. Welcome to the North Trail. And here you shall all get a ticket for the trail. And you must keep it till the end. Take good care of it. It's a piece of leather. It's very important. Det er filmen Ballon Tidig. And it's this one can burn for 5, 6, 7 hours. Hver patrulje skulle forsøke å bygge dette pionertårnet. For å få det til, må man bruke tre forskjellige syringer. Til slutt fikk deltakerne se en komplett nordisk patruljeleirplass. Better than nothing. Better than one that slams. No cracks, no cracks. No cracks on the track. I like it. Yeah, I want one. Give me the ball, Doc. Yeah, take it home with us. 60 years old. Tis. Now it's all. This show. Or that's the edge. I can take it. Okay.
Allerede på torsdag, leirens annen dag, kom regnet. Værvarslet lød på mildt vær, mer regn, og at perioden fremover var preget av en noe ustabil værtype. Likevel, vær under leiren ble det beste og varmeste vi har hatt på flere år. Og mye av den grunn ble vel haiken en av de største begivenhetene under leiren. Alle speiderne som ønsket det fikk dra på overnattingstur i fjellet. Halve Nordjamb var ute fredag og lørdag, og resten mandag og tirsdag. Det vil si mellom 6 og 7000 speidere hver gang. Det var lagt opp 235 forskjellige ruter, og patruljene skulle se minst mulig til hverandre. I hver patrulje var det 8 speidere, alle fra forskjellige land, og med en nordisk speider som leder. Etter ønske kunne speiderne velge mellom ruter fra 12 til 25 kilometer lange, og alle fikk gå i høyfjellet. Sammenlagt gikk alle speiderne tilsvarende 6,5 ganger rundt jorda ved ekvator. For turen var det gitt noen oppgaver, som å bestemme dyr og planter, samle steiner, lære å orientere i terrenget med norske kart, og så videre. Det var første gangen slik haik ble arrangert under en jamboree, og så gikk det fint. Faktisk var det mindre skader på haiken enn i leiren. Det gikk rykter om at en speider var bitt av hugorm, men det var bare et ufarlig insektsbitt. Lørdag kveld var det dekket for et alle tiders marked i alle leierne, der hver tropp arrangerte et eller annet. Vanlige penger var verdiløse denne kvelden, og hver speider fikk 10 nordkroner han kunne bruke. Etter markedet var nordkronene verdiløse igjen. Yeah.
For å få god grasbunn her har det ikke vært pløyd de siste tre årene. Og hver sommer har det vært en arbeidsleir her. Denne sommeren i en hel måned før leiren med 300 speidere. 4,5 kilometer vei er bygd. 10 kilometer vannledninger er lagt til 450 tappekraner og dusjer. Og alt det andre som trengs til en teltby med over 17 000 innbyggere. Jamb utad virket som én leir, var den likevel delt i 10 underleirer, hver med egen administrasjon og egne arrangementer. Underleirene var fordelt mellom de nordiske land, slik at Sverige hadde 3 leirer, Island 1, Finland, Danmark og Norge 2 hver. Og hver leir fikk sitt preg. Den danske leiren Lillebælt ble bundet sammen av en liten Lillebælt. Det er hvert fjerde år at guttespeiderne arrangerer sine verdensspeiderleirer, sine verdensjamboreer. Den første var i England i 1920, i 1971 i Japan, og nå i 1975 var den lagt i Norden fra 29. juli til 7. august. På elveslettene litt nord for Lillehammer, der Gudbrandsdalslågen og Gausa møtes, skulle leiren ligge, men det var speiderguttforbundene i Danmark, Finland, Island, Sverige og Norge som sto samlet om arrangementet. Hey!